På vegne av Mellahuset ønsker jeg alle hjertelig velkommen. Det er Khaled Salimi, direktør av Mellahuset. En av mest sårbare tema i verdenspolitikk i dag er israelsk okkupasjon av Palestina. Og det virker sånn at det er vanskelig å forvente noe fred uten at det blir et ordentlig og skikkelig tillitsforhold mellom palestinere og israelere. Flere og flere blir klar over at solidaritet overfor landegrenser er ikke bare viktig, men også mulig. I tråd med den tradisjonen som vi har hatt i flere år, ønsker vi å vie denne dagen, 1. mai, til solidaritet med arbeidere over hele verden, men også særlig med de som savner et fritt land å bo i. I Mellahuset i dag er tre som kommer til å ha samtale. Det er Trygve Natvik, mangeårig aktivist. Det er Line Khatib, leder i Palestina-komiteen, og det er Erik Hillestad, leder i Kirkelig kulturverksted. Arrangementet avslutter i dag med en nydelig låt av Rembana, A Time to Cry. Kjære venner, ordet går til Erik Hillestad, som og så kommer til å lede samtalen i dag. Da vil jeg gjerne få takke Khaled Salimi for at vi får komme her og snakke om Palestina på denne 1. mai. Mm. Og vi som sitter her, vi er alle engasjerte av Palestina og palestinernes sak. Og jeg har lyst til at vi skal begynne litt med å ta en liten runde på hva det egentlig var som brakte oss inn i et arbeid som var knyttet til Palestina. Kan du begynne å fortelle litt, Line Khatib, som er leder av Palestina-komiteen? Det kan jeg gjøre. Og tusen takk for at jeg får komme her, og at Mellahuset vil snakke om Palestina på 1. mai. Jeg har jo egentlig en ganske lett å forklare min inngang til Palestina, fordi min far er fra Palestina. Min farmor fra Galilea, som jeg har vært så heldig å få lov å reise og besøke hvert år siden jeg var liten, hver sommerferie. Så jeg har jo en sterk relasjon til på en måte landet og jorden. Og når jeg var liten, så var jo Palestina for meg denne landsbyen i Galilea som vi reiste til, hvor vi kunne plukke vannmelon på åkeren på sommeren, og druer på fjellet. Og det var jo veldig idyllisk og fint. Så skjønte jeg jo også som barn at det var et eller annet som ikke var helt riktig her, når vi reiste rundt, og hvis vi besøkte venner av min far på Vestbredden eller i Gaza, og det var soldater, og vi måtte vente når vi kjørte, fordi plutselig var det en veisperre. Altså, som barn så er det ganske sterkt inntrykk da, å se folk går rundt med maskingevær når du kommer fra et forsted i Bergen, Åsane. Altså, det finnes jo ikke sånt her. Så da skjønte jeg også at her er det et eller annet som ikke er helt riktig. Det er noe som ikke stemmer. Og dette måtte du gjøre noe med da? Ja, det måtte jeg gjøre noe med når jeg var sånn 17 år. Da var liksom internett kommet. Da husker jeg gikk et år på skole i Wales og bodde der, og så hadde vi tid til å gjøre lekser, og da satt jeg på skolesdatamaskin og leste nyheter fra Al Jazeera, og leste om hva som skjedde i Palestina. Og det var år 2000, sant? Og den andre intifadaen var på vei, og skjønte at her, jeg må gjøre noe. Ja.
Så. Ja, og hva gjorde du da egentlig? Du Da når jeg kom tilbake til Bergen, så var det en annonse i avisen hvor det stod at Palestinakomiteen ønsket å etablere et lag, aktivitet i Bergen, og inviterte folk til å delta. Så da gikk jeg på etter annonsen i Bergens Tidende på møte og ble leder av Palestinakomiteen i Bergen. Så det var vel verdt å bruke penger på annonse der for Palestinakomiteen. Kanskje vi må gjøre det litt oftere. Ja. Så bra. Ja, da vil jeg spørre deg, Trygve Natvik. Du har vært engasjert av Palestina lenge, og hvordan begynte det? Ja, jeg tror jeg begynner å bli gammel, og på sånn 70-80-tallet så var jeg positivt interessert, men det var først da jeg begynte å jobbe i Norges Kristelige Studentforbund, som hadde en lang tradisjon med Palestina, at jeg ble involvert. Og det første som skjedde var at jeg fikk ansvar for at det kom to jødiske jenter, to kristne palestinere og to muslimske palestinere til Norge, som skulle snakke sammen i et par uker og være sammen, og som var en veldig sånn opplevelse av de kommer fra det samme lille landet, og historiene er så forskjellige. Altså der, og de fortalte jo etterpå, de ble på en måte venner her, men da de gikk av flyet igjen på Ben Gurion, så var det to verdener, og de var helt fra hverandre. Og så, rundt 1990, så dro jeg dit sammen med mange andre for første gang. Og da liksom tok det av. Og da tenkte jeg, det var også noe det som lignet seg med å se folk som går rundt med maskingevær i gatene, er jo en helt forferdelig opplevelse, egentlig. Så var vi en dag, vi var i Gaza, for på den tiden så gikk det an å komme dit. Så satt vi på en bondegård, og plutselig begynte det å renne masse vann rett bak oss i en stor container. Og det var det vannet de fikk for en periode. Så du skjønte liksom veldig, her er alt regulert, og her er alt sånn. Og det er begrenset hva en palestinsk bonde får og kan bruke. Men den viktigste opplevelsen, det var vi kom i en flyktningeleir inn i en barnehave, hvor vi så de israelske soldatene opp på høyden i nærheten i sine tårn, og det var litt tåregass og forskjellig, og så ble vi servert det mest fantastiske måltid som jeg noen gang har opplevd. Altså den gjestfriheten og gleden ved å dele med oss som kom fra Norge for å se og oppleve hvordan det var, det har jeg nevnt i mange bordtaler og andre ting, at det var liksom toppen av gjestfrihet og dele. Ja. Som, det gjorde et utslettelig inntrykk også. Men du engasjerte deg etter hvert litt mer sånn organisert i dette her, gjorde du ikke det? Jo, for så var Studentforbundet var med i det som et fellesutvalg for Palestina. Så da på 90-tallet så var jeg mange år leder for fellesutvalget i Palestina. Som er for organisasjoner, og vi hadde seminarer, og vi hadde turer til Palestina, og vi hadde mange forskjellige aktiviteter. Ja. Og jeg kan si for egen del, jeg jobber i Kirkelig Kulturverksted, og har gjort veldig mange prosjekter som er knyttet til Palestina i dette selskapet opp igjennom, men det begynte jo helt annerledes, fordi som ung så var jeg medlem av en familie, min far var prest, og hadde en oppfatning om at de vi skulle holde med var israelerne. Det var liksom David mot Goliat i Midtøsten. Så jeg hadde en naiv oppfatning av hvordan dette egentlig hang sammen i mange år, helt til jeg dro dit selv. Det skjedde også tidlig på 90-tallet, hvor jeg skulle gjøre et prosjekt i Betlehem med Sondre Bratland, som skulle synge julesanger i Fødselskirken, og da måtte vi inn på Vestbredden. Og gjennom det så fikk jeg kontakt med en del palestinere som på rolig vis fortalte sin families historie, og de fortellingene snudde alt opp ned for meg, så jeg fikk en helt annen historiefortelling enn den jeg var flasket opp med, og har siden blitt veldig engasjert av å prøve å vise fram den urettferdigheten som skjer fra okkupantens side mot dette folket som på en måte kan sies å være offret i verdenssamfunnet. Og
Men de er ikke bare offret, for det jeg virkelig har opplevd, det er at de er noe annet enn et offer. De er altså så sterke. Det er så mange flotte folk som jeg har møtt gjennom disse forskjellige musikkprosjektene som jeg har stått i spissen for, eller vært en slags motor for. Og en av dem er jo Rim Banna, som veldig mange her i landet kjenner til som en artist, som vi begynte å samarbeide med altså da, rundt 2002-2003. Og som virkelig viste meg styrken i den palestinske kulturen. Men jeg har lyst til å høre litt mer med deg, Line, om du kan fortelle litt nå, for du jobber ganske sånn jevnlig med, har kontakt med hva som skjer i Palestina akkurat nå. I disse dager, altså for meg så er det veldig sånn, jeg er på et organisatorisk plan med kulturprosjekter hvor vi snakker mye om musikk, og det er ikke alltid jeg får med meg detaljer i hva som foregår på den politiske arenaen i Palestina nå. Men kan ikke du si litt om hva som er situasjonen på bakken i Palestina nå? Det kan jeg gjøre. Altså det skjer egentlig ganske mye. Vi hører jo ikke så mye om det alltid her, men det er både annonsert et valg. Palestinerne har ikke hatt valg siden 2006. Nå i mai, 22. mai. Vi vet enda ikke om det er sikkert at det blir utsatt, om det blir avlyst. Det er mange ting som er usikkert, og det har jo det alltid, det er det jo, sant? Men det som også skjer er at nå i Jerusalem, i Øst-Jerusalem, så er det flere hundre familier som har fått ulike typer varsel om at de må forlate hjemmene sine, at hjemmene deres må rives. Og det er noe det siste året har vært en kjempeøkning i antall husødeleggelser. Israelske myndigheter river da hus som palestinske innbyggere har bygget uten å få byggetillatelse. Og det er fordi at de lever under israelsk kontroll og må søke israelske myndigheter om å få lov å bygge hus, selv om det er på Vestbredden som egentlig skal være palestinsk land, eller i Øst-Jerusalem, så også er palestinsk land, så bestemmer ikke de selv om de får bygge hus. Og det vi ser samtidig som palestinere blir drevet ut, så utvides de israelske koloniene, det vi hører om bosettinger på palestinsk jord på Vestbredden og i Øst-Jerusalem. Så det skjer egentlig veldig mye på bakken, men vi hører ikke så mye om det, for det er ingen pågående forhandling eller fredssamtale. Men ja. Israel tar mer land, palestinere mister hjem. Ja. Tomme for tomme. Mm-hmm. Altså jeg var jo delaktig i et prosjekt som heter A Time to Cry, hvor også Rim Banna var med i Sheikh Jarrah i Øst-Jerusalem. For da var det hot sak i nyhetene at israelerne hadde begynt å konfiskere eiendommer og påstå at de hadde ikke noe skjøte på denne tomta, så de kunne på en måte jage ned bort og besette dem med israeler i stedet for. Og vi laget en aksjonsplate for dette her og hadde konsert i et av de truede husene med palestinske artister, blant annet Rim, hvor vi på en måte slo et slag for dette, og da var det jo nørt opp under av nyhetsflommen om dette her, men nå hører vi ikke noe om det enda. Det er mye verre i dag. Ja, og det er jo mange av de samme familiene i Sheikh Jarrah, som er et nabolag i Øst-Jerusalem, som nå, om noen få dager, 5. mai, har de fått varsel om at da skal de være ute av husene sine. Og heldigvis er det mange flinke og sterke palestinske grasrotorganisasjoner og rettighetsorganisasjoner som prøver å anke sakene, prøver å møte det i rettssystemet, og det er jo det israelske rettssystemet de må opponere mot. Men så langt i år så tror jeg det er 250 kanskje hus som er blitt revet, både i Øst-Jerusalem og på Vestbredden. Så det er en pågående fordrivelse, rett og slett. Og det er jo også det Human Rights Watch nylig har publisert en rapport og sier at Israel er skyldig i fordrivelse og apartheid, som er ganske alvorlig. Klart det er alvorlig. Det er jo en slags krigstilstand. Vi snakker om krigen her i Norge, som var mellom 1940 og 45. Det kaller vi for krigen i Norge. Det var jo en okkupasjon. Det var veldig lite liksom, kamphandlinger på den måten. Og dette foregår altså fra dag til dag i Palestina. En okkupasjon som også har veldig mange voldelige elementer i seg. Ja, den synes på mange måter, på mange nivåer. Men si meg,
Ser du noen håpselementer? Ja, og som jeg var inne på i sted, sant, at det er sterke grasrotbevegelser og organisasjoner i Palestina, det er israelske rettighetsorganisasjoner, det er internasjonale rettighetsorganisasjoner som jo selvfølgelig dokumenterer hva som skjer. Dette er kanskje den best dokumenterte okkupasjonen i verdenshistorien, men som også da har forsøkt og forsøker å ta dette i rettslige, juridiske kanaler. Så den internasjonale domstolen i Haag har startet en etterforskning av krigsforbrytelser som er utført av både israelere og palestinere på Vestbredden og Gaza. FN kommer jo stadig med rapporter om og sier at vi må gjøre noe. Israel bryter internasjonal lov, de har gjort det lenge, bryter med FN-resolusjoner, men det får ingen konsekvenser, så da stopper det ikke. Så de oppfordrer jo faktisk til at Norge for eksempel må ha en politikk som sørger for at man ikke handler da, med Israels sine kolonier på Vestbredden eller selskap som profiterer på okkupasjon. Og dette er jo, en ting er liksom hva vi er forpliktet til i henhold til internasjonal lov. Der har faktisk Norge forpliktelser at ikke de skal støtte folkerettsbrudd. Men palestinske bevegelser, grasrot, de ber jo oss organisere en bred motstand. At vi ikke investerer i israelske selskap, sanksjonerer Israels folkerettsbrudd, og boykotter Israel så lenge de fortsetter med disse alvorlige faktisk forbrytelsene. Dette skal vi snakke mer om etter hvert, hva vi kan gjøre, og dette med å ikke tåle så inderlig vel, og så videre. Men Trygve, du har jobbet mye med handel og sånn, med palestinere på forskjellig vis. Hvordan er din opplevelse av hva som skjer i Palestina nå, ut fra det perspektivet du ser? Jo, altså jeg driver med den Palestina-butikken i Oslo, og har holdt på med det en del år. Og det er spennende, fordi en del år før der så var det primært sånn tradisjonelt solidaritetsarbeid. Men det å se, det er et folk som lager ting og kan produsere, i stedet for at Norge og det internasjonale samfunnet gjør dem til sosialklienter, så kunne de få lov til å selge sine varer. Men jeg har med noe fra Taibe bryggeri her, for eksempel, for å vise, som er et flott bryggeri som lager øl, og de lager olivenolje og forskjellig sånn. Og Madis, hun sier jo, det tar lenger tid å komme fra Taibe til utskipingen i Israel enn fra Israel til Norge med varene. Og de kan oppleve at de kommer til et checkpoint, og så sier de soldatene som står der, nei, i dag er det ingen som passerer her. Så de må reise hjem igjen med varene. Sånn at det er jo hindringer hele veien, men de holder på, og de jobber med det. Men jeg har lyst til å si, det er noe med sånn, for folk som ikke har vært der, å skjønne at dette er et lite landområde. Det er jo 10 millioner mennesker eller noe sånt til sammen, men det er jo mye mindre enn Norge. Og jeg har vært mange flere steder i det landet enn palestinere selv har i sitt eget land. Og det er en ganske sår situasjon. Altså, vi har en frihet til å reise i deres land som de ikke har. Jeg har en god venn i Betlehem som aldri har vært i Jerusalem, i den kirken han hadde lyst til å gå i Jerusalem. Mens vi som norske kan gå der. Og dette gjelder mange steder, for det er palestinere i Israel, det er palestinere i Øst-Jerusalem, som har en helt særlig status, på Vestbredden og i Gaza. Og det henger ikke sammen. Så noen kan jo oppleve at de står på hver sin side av en mur eller et stengsel og snakker sammen, men de kan aldri møtes. Og som Line var inne på det med søknader, at de må søke og få godkjent alt mulig. Og det er veldig mye de ikke får godkjent. Sånn at det er jo et system. Jeg har en bok som heter Everyday Occupation, og som på en måte prøver å si alle deler av livet er bestemt av okkupasjonsmakten, som styrer. Og for noen år siden var jeg med det som heter Breaking the Silence, som er da tidligere israelske soldater som sier vi vil fortelle hva vi driver med. Og det han fortalte ganske inngående om, det er noe de kaller mapping. De drar om natta bare rundt til forskjellige landsbyer eller bolighus
hvor de påstår at det er for å registrere et eller annet, men det er bare for å trakassere befolkningen. Barn og foreldre og alle som bor i huset blir på en måte vekket opp og holdt på med. Og så sa han soldaten, det vi har skrevet opp, vi bare kaster det når vi går ut av døra, for det har ingen annen hensikt enn å trakassere og plage folk der hvor de er. Så det er masse, og så er det checkpoints. Vi tror jo, altså når de snakker om det kan være flere hundre checkpoints. Noen er permanente, og en del er sånn som av og til så dukker de opp. Så hvis du tenker at du skulle reise fra Oslo til Jessheim eller noe sånt, og så plutselig, ja, i dag er det to checkpoints på vei for å komme dit for å besøke bestemor. Altså, det er dagligdagen. Ja, og i dag så er det arbeidernes dag, ja. Og hva vil du si om den palestinske arbeider i forhold til det du forteller om her? Jo, altså jeg har vært ved det som heter Checkpoint 300 i Betlehem, hvor arbeidere som skal fra Betlehem og inn i Israel for å ha sin jobb, det er oppe klokka 3-4 om natta og står i kø i noen systemer som er helt forferdelige. Og skulle gå igjennom, og det tar timesvis å komme igjennom for å komme ut på andre siden og komme til den jobben de har. Og Israel legger ikke noe til rette for at det skal gå enklere og raskere og bedre. Men det å være der 4, 5, 6 om morgenen og se på alle de tusen som passerer, og det holder de på med hver dag, i hvert fall hver uke, for noen blir i Israel. Men det er jo veldig vanskelig situasjon for mange. Ja, jeg vil tro at når du sier at okkupasjonen påvirker hele menneskelivet, så vil arbeidslivet være sterkt påvirket av det. Du, Line, du vet kanskje litt om hva finnes det av organisering innenfor Palestina for arbeid? Det finnes fagorganisering. Problemet er at de ofte ikke får lov å nå fram. Så jeg har med meg denne her rapporten som er skrevet av den internasjonale federasjonen av fagforeninger og støttet av LO her i Norge. Og de sier jo, sant, altså det, vi er litt inne på tall, det er nesten 7 millioner palestinere til sammen, Vestbredden, Gaza, inn i Israel, nesten 7 millioner israelske jøder. Så det er to befolkninger på et veldig lite område, som Trygve sa, men med helt ulike rettigheter. Og det palestinske arbeidsmarkedet er jo preget av at man får ikke innvarer, utvarer, checkpoints, og det er vanskelig å drive produksjon og effektivt på en måte. Men ca. 130.000-140.000 palestinere jobber da inne i Israel eller i de israelske koloniene, bosettingene. Så de har laget sånne såkalt industrielle zoner som ligger på grensen. Israel har jo laget en mur på grensen til Palestina og gjerde, og på en måte inntil den muren så har de laget et industriområde hvor folk også jobber. Og det de må søke om tillatelse til Palestina for å jobbe i det området, eller inne i Israel eller i en koloni. Og da må de ofte forhandle via mellommenn om å få en jobb eller en stilling. Så man har sånne, nesten entreprenørselskap. Men de tar under hånden kanskje bestikkelser for å gi deg arbeidstillatelse, gi deg en jobb. Og så hvis du da krever sykelønn, rettigheter, pensjon, så er det ikke sikkert at du får den jobben, for det er så mange som trenger en jobb. Så det denne rapporten viser, det er jo at minstelønnen er kjempelav. Levekostnaden på Vestbredden er nesten 4 ganger mer enn hva en palestinsk minstelønn er. Så arbeidsforholdet er vanskelig, dårlig lønnet, lite rettigheter og mulighet til å organisere seg er også presset, men de får det til. Og noen av de har nylig vunnet en streik i Yamit, en fabrikk som vi har, en organisasjon vi har snakket med og samarbeidet med. Og da fikk de hevet da minstelønnen, de fikk innvilget ferieuker med lønn. Så det nytter jo litt, samtidig som du er underlagt et veldig strengt og rigid system. Kan jeg legge til noe om det? For det er viktig å huske at Palestina i utgangspunktet er et landbruksland. Ja. Altså veldig mange er knyttet til jorda. Og det er aktive landbruksorganisasjoner, som jeg nettopp, det var en rapport om kvinner i landbruket, som var ganske spennende, som var bare for noen dager siden, i et sånt tidsskrift fra Palestina, om hvordan, for det er veldig mange menn sitter i fengsel, og det betyr faktisk at det er i mange situasjoner kvinner som styrer familien og bruket.
og skal få dette til å gå. Og der hadde de i denne Union Agricultural Worker Committee mye fokus på hvordan kan man støtte kvinner i den situasjonen de er i, og bli dyktigere på å ivareta sitt jordbruk og sine muligheter. Og så er vi altså i en situasjon hvor vi snakker i Norge, og ikke minst på politisk nivå i Norge, om at det finnes et slags mål, et stykke fremme i et sånn internasjonalt perspektiv, om at det skal eksistere to stater, en palestinsk stat og en israelsk stat ved siden av hverandre, altså den såkalte tostatsløsningen. Mitt inntrykk er at den støtten til en sånn idé er på vikende front i Palestina. Er det også ditt inntrykk, Line? Eller finnes den enda, den ideen om en tostatsløsning? Ideen om at man skal ha frihet i sitt eget land finnes jo der. Folk er nok mer sånn desillusjonert i forhold til hvordan det skal skje. Altså, det er 73 år siden, 74 år nå, FN lagde en delingsplan og sa at Palestina skulle deles i to stater, en palestinsk stat og en israelsk stat. Og da delte de ca. 50-50 det landet. Det var jo ikke noe palestinerne ville da, eller ønsket, men det var det som bestemte igjennom. Og så ble det krig med en gang. Og min familie, som kommer da fra Galilea i dagens Israel, vi skulle vært del av den palestinske staten i henhold til den delingsplanen. Men ble jo umiddelbart lagt under israelsk kontroll, og levde 20 år under et militært regime før de ble borgere i den staten. Og det som vi snakker om i dag som en tostatsløsning, det er jo ikke det, den FN-planen og den delingen. Det er jo Oslo-avtalen fra 1993, hvor palestinerne sitter igjen med kanskje sånn 20% av det som opprinnelig var landet deres, men med kontroll i dag i praksis på 12% av områdene. Altså palestinske såkalt selvstyremyndigheter, vi har det, sant? Man tror, det høres ut som du har et helt statsapparat. De kontrollerer da 12% av Vestbredden. Ja. Og Gaza, altså det er veldig lite. Som er helt perforert, det er jo en sveitserost hele området. Det er ikke sammenhengende områdene. Finns ikke, nei. Så hvordan det skal etableres en stat der? En stat innenfor de rammene, det er det ikke mange som tror på. Så det er jo flere og flere jeg snakker med, i hvert fall blant palestinere, som også snakker mer om en stat med like rettigheter for alle, men de er samtidig helt oppgitt på hvordan det skal kunne skje også, fordi det er på grunn av hele historien. Så det er så mange rettigheter som må på plass først. Det er det som er, og det blir ofte en litt sånn avsporing, sant? Og jeg ønsker du en stat eller to stater, hva er løsningen? Og så er det sånn, men vi har prøvd å snakke om en løsning og forhandlinger nå i 30-40 år, og det, samtidig som det pågår, så tar Israel over mer og mer land og mer jord på Vestbredden og i Gaza, og forholdet har jo blitt vanskeligere for folk. Før var det mer kontakt mellom israelere og palestinere, det var mer handel, samarbeid, det var lettere å reise, sant? Folk kunne ha i større grad reisefrihet. I dag er jo den bevegelsesfriheten for en palestiner nærmest totalt begrenset. Altså, du snakket om Øst-Jerusalem og Betlehem, som det er en 20 minutters kjøretur mellom de to gamle byene, hvor det har bodd palestinere i hundrevis av år, og nå kan de ikke reise og møte hverandre. Så å forstå det, hvor avgrenset det er blitt, det er vanskelig egentlig å formidle noen ganger, når vi da snakker om en stat og en statsløsning. Fordi hvordan skal du ha en stat uten kontroll på grenser? De har ikke egen økonomi, de bruker israelske valuta. De har ikke et politi som har myndighet til å forsvare en Palestina som blir angrepet av en israelsk bosetter. Altså, har ingen makt. Nei. Altså, da Oslo-avtalen holdt på på 90-tallet å bli en realitet på et eller annet vis, i hvert fall på et papir, så var det jo mange som hadde en tro da, på at det kanskje kunne gå an å opprette disse to statene ved siden av hverandre. Og jeg, for min del, jobbet med dialogprosjekter på tvers av disse grensene og sånn, men jeg skjønte etter hvert utover på tidlig 2000-tallet at dette aldri kom til å skje, og at det ikke var noen realitet i israelernes vilje til at det skulle skje. Altså, de bare presser videre hele tiden konsekvent, og jeg ga opp, hadde ingen tillit lenger til at det var mulig å tenke seg at de hadde noen ønske om noen reell statsdannelse på palestinsk side, og at de ville etterkomme det som var Oslo-avtalens intensjoner på noen måte egentlig.
aldri komme tilbake igjen til de viktige spørsmålene som palestinerne hele tiden sa var en forutsetning, om flyktningssituasjonen, Jerusalem-situasjonen og så videre. Så jeg ga helt opp det og begynte å gå inn for en boykottlinje av Israel, kulturelt og akademisk. Fikk fryktelig mye kjeft for det. Det var i 2006 at jeg undertegnet et opprop. Og, men hvordan BDS-bevegelsen har jo vokst siden da. Hvordan står den i dag i Norge? Det er jo ganske imponerende at LO stiller seg bak den, for eksempel. Det er kjempeimponerende. Og du var jo tidlig ute der, Erik, i 2006, for jeg var på et stiftelsesmøte til den palestinske BDS-bevegelsen i 2005 i Elbira, utenfor Ramallah. Så det er jo et ungt initiativ, kan du si. Sant? Det er 170 palestinske organisasjoner, fagforeninger, studentorganisasjoner, bondeorganisasjoner, kirken, liksom støtter det. Og de ber jo også om å handle, sant? Ja. For vi må markere at det er ikke greit å utsette folk hver dag for fordrivelse og diskriminering. Det går ikke an, vi kan ikke akseptere det. Det er ikke en normal tilstand, vi skal ikke late som at ting er normalt i relasjon heller da med den makten som utfører disse overgrepene. Og i dag har jo den bevegelsen vokst. Det er 15 år, det er egentlig ikke så lenge. Hvis du ser på anti-apartheid-bevegelsen Sør-Afrika, så tok det jo mange tiår før man bygget opp en bevegelse som virkelig hadde effekt. Men jeg ser jo i dag amerikanske, jødiske organisasjoner, kirkeorganisasjoner, student selvfølgelig, palestinske organisasjoner i andre land, som jobber veldig organisert, og den palestinske BDS-bevegelsen har jo nå kontorer i Europa, i Sør-Amerika, i Midtøsten, i Nord-Amerika, i Asia for øvrig. Altså, de prøver å få med seg folk, og vi ser at, for det første så er det jo noe med at dette er jo ikke noe radikalt. Det er jo bare, man ber om at man oppfyller intensjonen i internasjonal lov. Ja. Og så er det, det som vekker motstand er jo denne her, man har inntrykk av at vi da, jeg snakker jo med israelske folk, det må man jo, det skal vi jo, det bør vi jo. Absolutt. Men at man har ikke et formelt samarbeid med en institusjon som representerer et land. Så å forklare litt hva det betyr, tror jeg er nødvendig da. At folk skjønner, ok, hvorfor ikke er det greit for universitetet i Oslo å samarbeide med et israelsk universitet, kanskje til og med på okkupert land? Jo, for da anerkjenner du. Nettopp. Jeg skylder å nevne også at det var en israelsk journalist som oppfordret meg til å undertegne første gang. Mm. Så det finnes jo krefter i Israel også som ser dette som helt nødvendig for at landet skal komme på fot i forhold til alle de overgrepene og endre politikk, og at et internasjonalt press er helt nødvendig for å få til det. Mm. Men jeg lurer på, når vi er inne på dette, så lurer jeg på hva vi egentlig kan gjøre fra vår side i dag på forskjellige områder. Mm. Fordi altså vi må kunne handle. Altså det er jo den handlingslammelsen som har vært så drepende for veldig mange i vår del av verden, fordi vi har opplevd det så fåfengt å gjøre noe, men altså akkurat dette BDS-perspektivet og det som har skjedd på den fronten er jo veldig løfterikt på en måte. Altså, selv om dette tar fryktelig lang tid, så er det i hvert fall bevegelse. Ja. Og spørsmålet er hva vi for eksempel kan gjøre innenfor sånne ting som, altså du, Trygve, du jobber med handel med palestinske varer. Ja. Altså hva kan du oppfordre folk til? Jo, jeg har satt på bordet her noen av det, for det er gode, fine produkter som småprodusenter i Palestina lager. Men som en illustrasjon av situasjonen, for det sa vi ikke noe om i sted, det er jo, hvis de får trøbbel med sine maskiner, så hender det, jeg har noe som heter et dødehavsprodukt. De har problem nå med å få nye maskiner, fordi Israel hevder at det kan jo være noe farlig i de maskinene. Sånn at de opplever, og det oliventredsprodusenter opplever det samme, altså får de nye maskiner og nytt utstyr til å lage det de skal. Men så er det jo det andre. Vi har en plakat der som heter Visit Palestine. Mm. For jeg tror, akkurat som vi fortalte, vi var der første gang, og da skjedde det noe. Så tror jeg det er en grunnleggende bit som vi driver med, og Palestina-komiteen også, med å reise og se. Og det har jo palestinere sagt i mange år. Det er viktigere at dere kommer og ser hva som skjer, og forteller,
enn å bare sitte hjemme og tro at dere skal ordne det og sende noen penger eller et eller annet sånt. Mm. Og jeg opplevde jo i forhold til det der, hva tror folk, så tenker jeg på, det var en som sa på en seminar i sist høst, det finnes bare ett Israel. For det er som om en del norske tenker at det er et snilt Israel, og så er det det håpløse som er det okkupanten. Som om det er to forskjellige. Mm. Men det er bare ett Israel, og det er det Israel som okkuperer Palestina. Og i forhold til firmaer og så videre, så var det en israelsk journalist som heter Gideon Levi, som var på samme seminar og sa, alle store firmaer er både i Israel og på okkupert område. Så det går liksom ikke an å si at ja, vi skal være greie med noen, og så er det de som er der som er så farlige, og de skal vi boykotte eller gjøre noe med. For det er en sammenhengende økonomi og virksomhet, hele saken. Og da er det noe med å komme og se og forstå virkeligheten. Ja, og da er det noe med at det ikke er nok å bare boykotte produkter fra Vestbredden, altså israelske okkupert produkter område. Fra okkupert område på Vestbredden. Man må stille hele det landet til ansvar. Ja. Og man kan jo gjøre mange ting også på kulturens område eller kunstens område som jeg jobber med, og da handler det jo mest om synliggjøring av sterke palestinske stemmer innenfor kulturens område. Mm. Sterke palestinske poeter og musikere, billedkunstnere, for de er det mange av, og man kan samarbeide institusjonelt med palestinske kunstinstitusjoner, palestinske læresteder. Det har vi holdt på med i lengre tid, og det er det veldig store muligheter for å gjøre, for de har en sterk og rik kultur å by på, som kan lære oss mye også, og som i hvert fall jeg har fått et enormt utbytte av personlig, av møte med. Sterke musikalske opplevelser og opplevelser av poesi. Og film, ikke minst. Det er veldig mange flotte filmskapere fra Palestina. Men hva kan vi også gjøre på et sånt, mer sånn aksjonistisk, politisk plan? Hva gjør dere? Hva oppfordrer dere folk i Palestina-komiteen, Line? Jo, vi oppfordrer jo folk til en ting, og tenker, ok, jeg kan unngå å kjøpe israelske varer, jeg kan si fra i butikken at ikke de skal gjøre det, og det er jo, da handler jeg, sant? Men det er ganske symbolsk at jeg gjør det, det har litt å si, men jeg må prøve da å få produsentene, eller disse store grossistene til å ta inn andre varer, det er en prosess, men da kjenner jeg at jeg gjør noe. Og så er det valg i Norge her i september. Jeg vil jo oppfordre folk til å stemme på partier som tar ansvar for internasjonal lov for alle, om det er vest, altså om det er Krimhalvøyen, det foregår folkerettsbrudd, eller om det er for uigurene i Kina, om det er for palestinere, om det er Vest-Sahara. Vi må ha tillit til at loven gjelder på en måte likt for alle, og så er det klart internasjonal lov er en ting, og så er det makt og geopolitikk en annen ting, men vi kan endre ting. Og Norge har et særskilt ansvar. De har vært med på Oslo-avtalen. De er ledere av det som kalles for giverlandsgruppen. Hvert to ganger i året får de rapporter fra Verdensbanken, IMF. Og de skriver jo palestinsk økonomien. Det er negativ utvikling, arbeidsledigheten, sånn og sånn. Altså nå i Gaza er det 56% arbeidsledighet. Over halvparten av befolkningen er uten arbeid. Fordi og dette skriver Verdensbanken, fordi okkupasjon og blokade gjør at varer ikke kommer inn, man får ikke etablert handel. Og så sier de, Norge kan gi penger og støtte, men det vil ikke endre noen ting, så lenge ikke okkupasjonen blir hevet. Så det er jo klart vi må kreve også da politisk handling på et høyere nivå. Og det skjer. Nå sitter Norge i Sikkerhetsrådet, FNs eksperter som briefer de om situasjonen på bakken, sier jo at nå må Israel ansvarliggjøres. Og dette kommer også fra internasjonale rettighetsorganisasjoner, nevnt i sted Human Rights Watch, den israelske organisasjonen B'Tselem, kom også med en rapport for ikke lenge siden, hvor man sier at ja, vi må stille til ansvar, for ellers så vil vi tillate at det får fortsette. Hvis det ikke vi gjør noe, så tillater vi at det skjer. Men mediene har en ganske viktig funksjon her. Jeg opplever at
som nyhetssak, så er ikke Palestina-situasjonen hot tema for tiden. Altså, det er vanskelig å få det opp. Er det noe vi kan gjøre for... Det er masse vi kan gjøre. Altså, det ene er jo sånn som du gjør, å bringe inn palestinske musikere eller kunstnere. Jeg besøkte en videregående skole her i Oslo, Kuben, tidligere i høst, når det var lov å komme på besøk, men fortsatt begrenset med et lyttespill. En israelsk regissør, Einat Weissmann, som har laget et skuespill, Okkupasjonens fanger, som handler om palestinske fanger. Og dette er gjort om til norsk, oversatt til norsk, en teatergruppe her som har fremført det. Og siden de ikke får lov å reise rundt på skoler i dag på grunn av korona og har forestilling, så har de laget et lyttespill. Og da snakket vi med ungdommene etterpå, så hadde sett, eller hørt på dette skuespillet, som er ganske sterk kost. Det er tortur, det er lengsel, det er alle mulige følelser av folk som har vært isolert, undertrykt. Og de sa jo at nå skjønte jo jeg mye mer. Og jeg hører ingenting om det som skjer i Palestina. Kanskje du, altså på Instagram, du får kanskje ikke så mye nytt der. Så å høre om det gjennom en historie, å lese en god roman, Susan Abulhawa, eller sjekke ut palestinsk musikk. Det er en kjempepopulær DJ nå, så er det den unge, nye generasjonen DJ Sama. Altså, man kan jo sjekke ut hva det er, og så bli kjent med hva som er bakteppet til disse folkene. Hva tenker du, Trygve, om hvordan man kan få media til å ta tak i det? Altså, for det har veldig mye å si. Det er jo et eller annet sånn at media... Jeg har en god historie egentlig fra Jordandalen for mange år siden, på den tiden Arafat ennå levde, og var i møter med de israelske lederne og med USAs leder og alt mulig sånne ting. Og så møtte vi et lite sånn kvinnekollektiv ute i Jordandalen, og jeg så på dem og spurte, hva betyr det for dere at de snakker sammen? Og de så på meg, og så lo de rått og sa, ingen verdens ting. For det foregår noe der oppe, og media lurer oss til å tro at det er det der oppe som er viktig. Mens palestinere opplever jo veldig stor grad, på bakken skjer det noe hele tiden, og det er det vi må på en måte bli flinkere til å se. Altså, i de årene Israel bombet Gaza veldig mye, så var det masse fokus på Gaza. Men Israel gjorde masse på Vestbredden også, men det var nesten ingen som hørte noe om. Fordi man får fokus andre steder, og man ser andre veier. Og det er, i forhold til media, i forhold til alle, så er det å bidra til at vi får faktisk fokus på hva som skjer på bakken. Ja. Og der skjer det systematisk en fordrivelse av palestinere. Jeg har veldig tro på kunstens mulighet til å formidle noe av dette her. Altså det helt konkrete palestinske livet, tolket av kunstnere, som er noe helt annet enn dette storpolitiske spillet som media som regel er mest opptatt av. Da. Når vi først snakker om kunst, så lurer jeg på om vi skal avslutte denne samtalen vår med et dikt. Om du kan lese det for oss. Det kan jeg lese. Fortelle hva det er. Da vil jeg bare si for det. Boykott-initiativet som det regner med en del av det du har signert, det er jo at man ikke skal samarbeide med israelske institusjoner. Jeg nevnte i stedet vi samarbeider med en israelsk regissør, men hun blir sensurert i Israel. Hun får ikke lov å vise sitt arbeid på israelske teaterscener. Og nå skal jeg lese et dikt av Mahmoud Darwish, palestinske nasjonalpoeten, kan vi si, som er skrevet i Haifa i 1964. Da levde han og hans familie som min familie på den tiden under et militært styre i Israel. Og dette diktet har også blitt forsøkt sensurert av en israelsk minister, Avigdor Lieberman. Da vil jeg gjerne bare avslutte det ved å si, før du leser dette diktet, tusen takk til dere og til Melahuset og til Khalid Salimi for at vi fikk være her og ha denne samtalen. Og så hører vi dette som en avslutning, dette diktet. Skriv ned. Jeg er en araber. Mitt kort har nummeret 50.000. Jeg har 8 barn. Det 9. kommer neste sommer. Er du sint? Skriv ned. Jeg er en araber. Jeg hogger stein med arbeidskammerater. Jeg presser stein for å få et brødstykke
for å få en bok for mine 8 barn. Men jeg ber ikke om medlidenhet og kryper ikke for noen under deres svøpe. Er du sint? Skriv ned. Jeg er en araber. Jeg er et navn uten noen titel. Trofast i en avsindig verden. Mine røtter synker dypt. Utover årstider. Utover tiden. Jeg er sønn av en som pløyer jorden. Av ydmyk bondeett. Jeg bor i en hytte av strå og greiner. Håret skinnende svart. Øynene brune. Mitt arabiske hodeplagg. Sår trenger seg inn i hendene. Og jeg foretrekker et drypp av olje og timian. Vær vennlig. Skriv ned. På toppen av alt. Jeg hater ingen. Jeg plyndrer ingen. Men når jeg sulter, spiser jeg kjøttet til de som plyndret oss. Pass på. Pass på min sult. Pass på min vrede. Gratulerer med dagen. سكروها بوجه الناس وما عاد حدا يقدر يشوفها بعيون الناس حرقوها هدموها واحتلوا البيوت بعز ياسمين تعربش على الحيطان القدس بيوت وشوارع حارات تشهد عاللي صار حوطوها بجيش وحواجز جدار أخذوها دمروها واغتالوا حلم كل الناس غيروها
ممارسات عرضة للانتهاكات.